leder i Nordkapp Omegn Turlag, så er det altså en kjempestor glede å ønske dere velkommen hit til det som etter hvert er blitt en tradisjon, at vi har en sånn her friluftslivsdag på høsten. Og hun Greta skal om litt fortelle dere ganske sånn klart hva som skal skje og hvem vi har lammet oss her i dag. For det er nettopp det samarbeidet mellom alle som har gjort at denne dagen er blitt så bra. Men i Nordkapp Omegn Turlag, for det første så ønsker vi dere alle sammen velkommen som medlemmer. Dere, noen er og noen er ikke. Så dere som ikke er, dere er herved invitert til å bli medlemmer. Og så, vi har jo bygd en hytte her, og den tror jeg vi åpnet, hvor mange år siden kan det være? Jeg tror det var i, ja, 6-7 år siden sikkert. Og nå har vi det største prosjektet i turlaget akkurat nå. Det er å fullføre lysløypa, som jo er påbegynt og som er ferdig planlagt. Det er 8 lyspunkt som står her, og det er 25 nye lyspunkt som skal etableres. Så det er det som er det største prosjektet vårt akkurat nå. Og i tillegg så ønsker vi jo at det utstyret som vi har her inne skal ha en plass å være, sånn at det er lettere å ta vare på ting, så vi planlegger også å få bygd oss en sånn redskapsbod her i området. Så da skal jeg bare si at dere må bare kose dere masse, og Greta skal fortelle mer om hva som skal skje, og hvem som er her med oss. Jeg som er sjefen for friluftslivets dag hvert eneste år, så i år også. Det er så hyggelig i år at vi har så mye aktiviteter. Vi er så glad å ha Redningsselskapet Ung, stille med 3 kjekke ungdommer, var her i god tid, ordnet utstyret. Og det setter jeg veldig pris på. De har ansvar å vise det. Og så har vi de berømte nordkapperne, han Magnus og han Lars, som har padlet fra Lindesnes og nesten til Nordkapp. Kjempeglad for å ha dem med. Og de skal passe på dere hvis dere vil ro i kajakka og vise dere litt teknikk og hva som er viktig. Så er det mulig å være ute i seil i jolla, men det er jo ikke så mye vind, så jeg vet ikke hvordan det går, Andreas. Går det bra? Det går bra. Og så har vi den der. Og så er det muligheter for de som vil ha steadyen og prøve den nye steadyen vår. Og så er det sånn at Nordkapp Folkehelseprosjektet, de er allerede på tur opp med premie for alle barn og unge som går opp. Alle som går opp får en premie. Om dere vil gjøre det med en gang eller vente litt, det får dere bestemme selv. Og så har vi Nordkapp Diabetesforbund, eller avdeling, eller Diabetesforbundet avdeling Nordkapp heter det vel. Og de stiller med frukt, så det er bare det gratis. Så det er bare å spise det sunt og godt. Så har vi tent i 2 griller, de her rundingene hvor dere kan grille litt. Litt senere skal dere få prøve å lage deres egen dessert, altså ungene. Det blir litt sånn frukt og sjokolade og honning og litt sånn der. Og Lars som er med i styret i turlaget, han har laget nydelig, deilig, hjemlaget fiskesuppa, og det er også gratis, så dere vet. Og turlaget deler ut et lodd til alle som er kommet her. På de loddene så kan dere vinne en gevinst. Det er voksne har blå lodd, og barn har røde lodd. Så de som ikke har fått lodd, de må komme til meg og få lodd. Ellers ønsker vi at dere koser dere så mye som mulig, og benytter dere av de tilbudene som er. Spør ekspertene hvor dere trenger hjelp, både her og der. Har jeg glemt noen nå? Jeg tror ikke det. Så da får vi si at hjertelig velkommen til friluftslivsdag. Nå er det åpnet, og nå er det bare å kose seg. Vær så god! Både ryggene som jeg kok kraften på, og fesken vi på der, 17-20 år, de er fantastiske der med krukene vi har på øyet. Ja. Mm. Supergod, Lars. Det var nydelig. Så fint det var ikke der var det. Att man tar på. Lars special där. Kjempegod suppa, som alltid. Supert. Nej, det är somligen som jag tog på bilder på Nordkapp. Den var nog så god.
Men du kan ikke gjøre det. Vi skal hjelpe unger i båt, i robåt og seilbåt, og så hjelpe dem å padle og fortelle litt om redningsvester og litt forskjellig. Ja. Og etterpå blir det kajakkeroing for både de minste og de store, faktisk alt. De blir lært om hva de skal gjøre når de blir snudd rundt i vannet, og hvordan de kommer seg opp igjen. Hvis du har foten under der, og så beina på pedalene. Ser du det rolet som er bak på her? Ser du det? Aha! Det er tungt å gå opp. Hæ? Det er tungt å gå. Nei. Jo. Jo. Nei. Jeg er sliten. Nei. Slutt å ligge. Kom igjen, jente. Da får dere jo premie når dere kommer opp dit. Ja, det er bare for de små ungene. Hva er du på tur hjemme? Hæ? Klarer du å gå opp på toppen? Ja. Tror du at du får premie der oppe? Mhm. Vet du hva du får i premie? Hva du får? En premie! Premie! Ja, gleder du deg til å komme opp? Ja, jeg ser du skuffa først. Skal du se hvem som er første mann opp? Jeg vil gå spørre. Skal du se hvem som er først? Ja. Klar, ferdig, gå! Å, vi er så sliten! Kan du ha på nøkkelen? Nye nøkkelen. Ok, her! Ja! Dere har funnet premien! Brage, du må se her i posen også. Skal du ha fiskestag? Ja! Her er antingen. Se her! Det her oppe er kniv! Det er kniv oppe der! Men er det ikke? Nå skal vi ta igjen! Opp i båten!